Misjonens lokale nyheter. Ja da, jeg tenker at vi kanskje kan begynne med noen småsnutter i dag. En liten oppsamling på veldig, veldig korte ting. Her har vi en som har kommet inn, men hvor er den fra? Det er ikke så lett å si, skjønner du, for det stod, det er Setesdølen. Ja, Setesdølen. Kan melde om mange bekker har åpnet seg på heia etter den milde perioden vi har hatt. Nå skal det bli kaldere at. Ja. Det var det. Det var en nyhet. Det var en nyhet, en kort sådan. Mm. Denne her har jeg lyst til å lese fra rana.no. Ja. Den er dog bak et plussabonnement. Så det var en overskrift. Hun ville bli musiker eller operasanger, men ble make-up-artist etter et nys. Så kom opplevelsen som gjorde Linette til prest. Ja, men vet du hva? Her har de jo skjønt det. Dette må være en klikkvinner for... Etter et nys? Ja, her, var det mye. Her har de skapt interesse rundt saken sin. Ja da, sin. Så det... Tipper at saken ikke innfrir så stor. Det er det, pirrende. Ja. Pirrende. Lite debattinnlegg her, en som er ja, hjertesukk, er vi jo glad i selvfølgelig, Indre Akershus Blad. Nå må noen dra i nødbremsen, vil være anonym, av irritert leser. Dersom jeg ikke nettopp hadde betalt for årsabonnement for Indre, vil jeg sagt opp avisen. Jeg er rett og slett dritlei all skrivingen om tog, spalte opp og spalte ned. Må det være mulig for både journalister og leseskribenter å skrive noe annet innimellom? Jeg er sikker på at mange er enige med meg. Nå må noen dra i nødbremsen, irritert leser. Asing der altså. Ja, så skriver han om tog selv. Ja, det er akkurat det. Jeg synes det. Raser mot, er vel egentlig det. Mm. Skal til, hvor er den her fra? Jo, den er fra itromsø.no. Ja, vel. Tømte pulverapparatet i fellesgarasje. En ung mann har blitt anmeldt etter at han skal ha tømt ut et pulverapparat i en fellesgarasje på Strandvegen lørdag kveld, det skriver Tromsø politidistrikt. Hendelsen skal ha skjedd uten grunn. Ja, jeg liker det. Åh, hva klart hun bare gjorde for gøy? Ja, akkurat, ja. Ikke noe grunn, det var rart. En kort tekstile fra Adresseavisen. Mann i unormalt godt humør skapte bekymring blant folk på Byåsen. Høye rop gjorde at enkelte fryktet at noen hadde gått gjennom isen på Theisendammen. Det viste seg å være en mann som sang og rallet. Natta i Trondheim har vært preget av flere tilfeller av festbrokk. Rall, rall. Ja, det var rall, rall. Ja da. Vi skal tilbake til vår gamle hovedleverandør, som melder seg på igjen. Lågendalsposten. Ja, det er ikke Fjuken. Nei, det er Lågendalsposten. Ok. Nå har det skjedd ting i butikken til Erling. Ser du hva som har skjedd i Erling Bakkens butikk på Gamle Grendåsen? Flere kunder stusset litt da de kom innenfor dørene på dagligvaren torsdag kveld. For abonnenter. Ja, nettopp. Var det ommøblering? Har de bygget ut? Noe har skjedd. Vi har fått litt større plass og bolter oss på, rett og slett fordi vi har slått ned veggen til panterommet, forteller Bakken. Faste kunder vil huske en vegg ved inngangen som var rommet for å lagre tomflasker. Men i dag presses både flasken og boksene sammen inn i pantemaskinen, så de tar ikke så mye plass. Dermed behøvde vi ikke et helt rom til tomgods, forteller Bakken. Okay. Innehaveren av ekstra gamle Grendåsen har denne uken pusset opp og oppdatert butikken. Han var i full sving sent torsdag kveld med å rydde og organisere. Nye kjøledisker til både drikk og grønnsaker er på plass i området der tomgodset en gang var. Oi, oi. Vi har også valgt å utvide postområdet. Det var litt trangt det vi hadde, fortsetter Bakken. Selv om Bakken har fått flere Kiwi-konkurrenter i det siste, ja, så er hans konkurrenter lunkne til å ta inn post i butikk-konseptet. Derfor kan straffe seg. Ja, det kan det. Derfor fortsetter ekstra med å ha posttjeneste i butikken på Åsen. Ja, vel. Alle har vel sett at det var trangt i postluka vår. Oi. Der vi hadde et område på en meters bredda å være på. Oh, ja. Nå skal vi bli bedre rustet til normal postbang, mener bedre. Ingen snorklipping. Og når blir han ferdig med oppussingen? Håpet er å være ferdig fredag. Men det kommer ingen ordfører for å klippe snoren for nyåpning. Vi har ikke så mye press på oss. Humrer Bakken. Ja, det er humres litt. Ja, det er humres det. Nei, ja, den, men da vet vi det. Ja, det er altså, de har slått en vegg på ekstra butikken. Ja, fikk med meg essensen der faktisk. Det var de lokale nyhetene.